Ja, da vi kom til dag 25, vi går inn fra siden, så er det mer eller mindre samme plan som vi går opp og speider litt, og ser om det kommer noen dyr opp i dalsøkket der, og så eventuelt jobbe litt nede i skogen etterpå, hvis det blir for kaldt å sitte. Kolle i naboterrenget, 350 meter.
Der, faen. Bommet litt på kameraet. Skuddplassen. Ja, jeg var flink. Sjekk. Bra, står jeg. Bra. Ja, flink jente. Bra. Veldig flink jente. Ja, så flink du var. Bra.